Nå sender de det bombefly mot fattigere land, fordi de ikke lyder nok for amerikanerne, så kaller de det hele for demokrati. Så du kan si vi lever i en spennende tid, og da snakker vi om folkemord og okkupasjon. De får testa ut noen bomber de får droppa på nå, og media får bilder av en råbra krig, mens alle ser at freden renner over av lik. Hvor lenge blir det til neste gang den neste krigen starter? De sender bomber og granater som etterlater digre krater i andre stater. Hva tror du er årsaken til at hat gror? En irakisk diktator eller rett og slett nye NATO? Det er olje i Midtøsten, de tar ranere. Sender pedagogiske raketter og myrder barn i barnehagene. Hva faen er branere? Neste uke skal de ta iranerne, fordi de vaner med mord for å sikre tilgang til oljekranene. Så vil de ha med noen norske soldater på de planene, og Kjell Magne Bondevik suger pikken amerikanerne. Imperialisme, krig mot terror, eller hva faen de kaller det. Charles Manson går litt der. Kommer de neste dagene. I sykehuskorridorene kan de treffe en tiering. Det er derfor de kaller det for kirurgisk krigføring. De sprenger det fattigdom fordi de hater onder. Bomber universitetet med smarte bomber. Sender inn og bombefly mot fattigere land, fordi de har ikke lyder nok for amerikanerne. Så kaller de det hele for demokrati. Så du kan si vi lever i en spennende tid, og da snakker vi om folkemord og okkupasjon. De får testa ut og bomber de får droppa på nå, og media får bilder av en råbra krig, mens alle ser at freden renner over av lik. De sier de baserer krigen på krigens folkerett. Det er den resten av verden ikke klarer å tolke rett. Volt av rettferdighet, volt av menneskerettigheter. Etterretning leter etter fetteren etter Saddam Hussein. Etter dette heter det ikke krig lenger. Det heter militære operasjoner som stopper nasjoner fra det de trenger. Hvite engler på korstog, ikke en drit teller med forsvaret. Fra oss tar en på torsdag etter forslag fra Bush-far. Bombefly har den egenskapen at den eger av en din andre enden er kikkelsyktig. Ikke får preget drapsmann i VG. Dagen etter kan du se bin Laden og leder av den frie verdens meget behagelig glede av det. Så vil jeg folk på gata til å slutte å hate dyret, og påstå at de skal få innført et demokratisk styre. Det er ikke sånn at USA liker å myrde, langt ifra, det er den hvite manns byrde. Nå sender vi noen bombefly mot fattigere land, fordi de har ikke lyder nok for amerikanerne. Så kaller de det hele for demokrati. Så du kan si vi lever i en spennende tid, og da snakker vi om folkemord og okkupasjon. De får testa ut noen bomber de får droppa på nå, og media får bilder av en råbra krig, mens alle ser at freden renner over av lik.